Da kan vi begynne å skimte nå mot slutten av toget, som nummer 147 i år, rett bak Gaustad Janitsjar, kommer Sintef eiendomsdrilltropp. Vanligvis er de lett gjenkjennelige under den karakteristiske asbestfanen med den fine koboldblå Sintef-logoen på blymønje bakgrunn. Den dessverre til sanering i år, men vi kommer snart til å se denne flotte gjengen, og det jenter og gutter som kan holde mange baller i luften samtidig. Det Sintef Eiendoms drifttropp!